Velkommen tilbake til en ny vlogg. Det er jeg skal vlogge i dag. Nå er klokka snart 12:30, og jeg våkna klokka 11, så bare lå jeg i senga, fordi I'm sick. Jeg har vært syk nå en uke i strekk, og det har vært kjempekjipt. Jeg føler jeg er på bedringens vei, fordi i går så var jeg hos legevakta og fikk antibiotika mot øynene mine. Jeg vet ikke om dere ser det, men de er veldig røde. Jeg fikk krem og øyedroppe mot øynene mine, siden jeg tror jeg har fått øyekatarr. Det er jo kjempegøy. Men det vi skal i dag, tenkte jeg, er at for det første, jeg skal snart lage meg frokost, men jeg har litt vi skal gjøre i dag. Det regner, det er helt jævlig, men heldigvis har det ikke snø ute, takk Gud. På Elkjøp, fordi i går klokka 3 på natta, så presterte jeg å bestille meg en PlayStation. Jeg har ønsket meg det veldig lenge. Så jeg kjøpte meg, eller det ble en PlayStation Slim. Jeg gamer ikke så mye at jeg trenger noe Pro. Nå skal vi dra og hente den, så skal jeg dra innom butikken, kjøpe meg et gresskar. Vi hadde tenkt å filme en video hvor jeg carver ut et gresskar. Og så skal jeg innom posten og hente Halloween-kostymen min, som jeg skal bruke på helga. Gleder meg veldig til det. Jeg håper øynene er bra nok til det. Hvis ikke, så kan jeg faktisk ikke sminke meg, fordi jeg kan ikke ha sminke rundt i øya her nå. De er mye bedre i dag, altså. De er ikke så røde. Let's make some breakfast and get the day started. Ok, da har jeg spist, da har jeg skiftet litt, og da tenker jeg vi skal dra først på Elkjøp, eller vi starter dagen med litt sånn ærende. Jeg har hatt hårbånd fra Kubus, det er fra Kubus. Oi, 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 hva skjer bak i her? Og skjerf fra, vet du faen, strikkegenser fra, vet ikke, sikkert Gina. Levis bukser fra Vintagebutikk, så, og den her er fra Junkyard. Det regner, da har jeg ikke noe lyst. Ja, ja. Nå har jeg kommet meg hjem etter å ha kjøpt PlayStation. Hvorfor gjorde jeg det? Tror jeg virkelig at jeg kommer til å drive og game så mye, men i hvert fall. Det går an å bruke den til mye annet enn å bare game. Jeg har så lyst til å lære meg Fortnite. Og GTA savner jeg veldig, fordi jeg har jo hatt PlayStation 3, men du kan jo ha Fortnite på PlayStation 3. I hvert fall, det ble en veldig trist vending på denne videoen. Fordi nå har jeg vært inne i 4 butikker, og ingen har gresskar, og den ene butikken mente at ja, vi får det i morgen, så da får jeg se i morgen da. Men det er så deprimerende det været her, at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg en gang. Jeg synes det er så trist. Jeg blir skikkelig dårlig i humør når det er sånn dårlig vær, så beklager jeg om jeg har liksom... Her er god jenta mi. Skal vi se om vi skal unboxe denne gjerningen her? Jeg må vel egentlig sikkert ha noe. Og så her, ja. Promoting the Fortnite. Unboxing my PS4 Slim. Jeg vet jo hvordan man bruker en PlayStation. Altså, jeg har jo vokst opp med PlayStation, i hvert fall. Eller, ja, PlayStation 2, PlayStation 3, og så denne PlayStation i grå, bitte lille. Ja, det er i hvert fall det framfor Xbox. Xbox er noe dritt, synes jeg. Sorry, Xbox gamer. Ja, men skal det være IQ-test å åpne noe dritt nå? Her kommer dronninga. Altså, jeg har veldig lyst til å lage sånn prøve Fortnite, men jeg har ikke peiling på hvordan jeg filmer skjermen på TV-en. Og ettersom jeg har fått med meg, så er de så å si ganske like. Det er noen små forskjeller, og... Noen ting den her ikke har som Pro-en har, men de tingene trenger ikke jeg. Så sånn her ser den ut. Veldig slim og fin. Nei. Tror du virkelig at jeg kommer til å bruke den her, eller? Hallo? Hey, hvor skal vi møtes da? Tiltet? Ok. Tenker at jeg bare skal montere den her, og så snakkes om montere. Det er ikke et IKEA-møbel. Skal jeg i hvert fall koble den til, og lage bruker og alt sånt drit. Jeg vet hvor lang tid det her tar. Og så snakkes vi... Ok, nå har jeg satt alt på plass. Jeg har laget meg bruker, jeg har laget meg nett-community, jeg vet ikke hva det heter engang. Så jeg lagt til vennene mine, som bare er gutter, fordi... Men jeg laster ned Fortnite nå, fordi... Jeg vet ikke, jeg har sett på folk som har spilt Fortnite, så å si nesten hver... forbanna dag siden starten av sommerferien, så jeg føler at jeg vet litt, men jeg er veldig dårlig på å spille det selv, for jeg har prøvd både på PlayStation og PC, og... Jeg gir opp med en gang. Så jeg tenker at nå skal jeg faktisk prøve, men jeg blir veldig nervøs. Jeg blir sykt stresset av å spille det, fordi at man blir sånn livredd for at noen skal drepe deg. Og så blir jeg veldig sånn redd, fordi jeg vet det er ekte mennesker som spiller, så jeg blir veldig sånn... Åh nei, jeg suger, jeg vil ikke at folk skal si jeg suger. Så derfor valgte jeg et navn som ikke så mange kommer til å skjønne at det er meg. Og så har jeg kjøpt GTA 5, fordi det spillet kan jeg. Her er... De nydelige kattene mine. Se på dem. Det er sånn irriterende kattelaser-sang i bakgrunnen. Jeg har bare skrudd meg, for jeg orker ikke. Så, jeg vurderer om jeg skal kjøpe meg PlayStation Plus, eller hva det heter for noe. Fordi da kan jeg spille online. Jeg har ikke peiling på hva jeg driver med.
Så til alle dere gamers der ute som kommer sikkert til å tenke sånn, å herregud, hva er det hun tror hun driver med? Skal hun prøve seg på å bli gamer? Jeg prøver å finne nye ting å gjøre. Og lillebror min, Sivar, spør jo hele tiden, nå skal du spille Fortnite med oss. Åh, nå spiller vi Fortnite, så lager vi sånn. Men han har jo, han spiller på PC. Nå skal jeg egentlig bare vente til at Fortnite og GTA laster seg ned, og så skal jeg prøve meg på Fortnite. Jeg vet ikke hva jeg gjør med livet mitt nå. Nå skjer det, gutta. Jeg vet ikke hva jeg har satt meg inn i. Jeg har jo den største PC-en å spille på, så jeg kommer jo ikke til å følge med hvor jeg skal kikke igjen. Det er jo som et VR, det der. Så hvis folk liksom lurer på hvorfor jeg har en... Ja, du kan jo se hvor stor den TV-en her er. Den er rimelig svær. Og hvis folk lurer på hvorfor, så er det fordi at pappa hadde den på jobben, og så ble den på et eller annet sånn... Fikk jo frysbilde på den, jeg legger jo på merke til det. Men så jeg fikk den, og det var veldig greit. Jeg har hatt den... Ja, men hva er det man skal spille her da? Nei, er det zombie-greiene? Jeg orker ikke det der. Jeg orker ikke de zombiene. Ok, men jeg venter sykt hyped, fordi jeg får så mye adrenalin å spille sånne her spill. Jeg blir helt sånn... Jeg begynner å få litt teken på hvertfall konsolen. Om det har noe å si, liksom hva jeg skal trykke på og sånn. Og jeg fikk mitt første kill! Men nå tror jeg at jeg faktisk skal ta en pause, fordi at jeg blir så sliten i huet av å spille det. Det blir ikke så spennende vlogg, det her er liksom meg når det er drittvær ut. Er det her tilgjengelig med trynet mitt? Ok, så dagen i dag har jo vært sånn der, ja. Dagen i dag har gått til å... Dagen i dag har... My god. Dagen i dag har gått til å spille, egentlig. Jeg har bare spilt hele dag, så hadde jeg jule på besøk, så lagde vi jo det jeg viste dere, koteletter og poteter. Og jeg har fortsatt syk, så jeg har fortsatt litt feber, ser helt død ut. Jeg ser faktisk helt død ut, det er ikke tull engang. Så nå sitter jeg egentlig bare og ser på YouTube, og klokka er nå 10:45, så det er ganske sent egentlig. Jeg kommer ikke til å greie å få lagt meg før i hvert fall 2, men jeg skal i hvert fall sitte og se på YouTube, så tenker jeg går og legger meg etter hvert i senga mi, og så ser jeg på YouTube der. Sykt kjedelig vlogg, fordi jeg har nesten ikke noe å snakke om, eller jeg har ikke gjort noen ting i dag egentlig. Så det her blir en litt sånn, when Emily is like home, and she has nothing to do besides gaming and shit. Jeg liker at jeg kaller meg selv gamer, det er helt sykt. Og til dere som spør, nei, jeg kommer ikke til å dele mitt Fortnite-navn, eller mitt PlayStation-navn, fordi jeg vil helst ikke ha forespørsler fra andre enn venner mine, dessverre. Har egentlig ikke så mye å prate om, det kan hende at jeg tar opp kamera hvis jeg finner noe å prate om. Ja,